Hola amigos. Det har blitt fredag 27. august. Nesten tragisk å si det. August, 27. august. Det er snart september, det er jo snart høst, jo. Huff, huff, huff. Det er ikke sånn som vi liker. Altså høst, det liker vi ikke. Ja, det har blitt noen dager siden jeg lagt en videoblogg fra Guadalupe. Da sa jeg at vi hadde tenkt oss til Plasencia. Men det ble nå sånn at vi feirte Endre sin fødselsdag med en nydelig rett på restauranten på campingplassen i Guadalupe. Han er jo veldig flink til å lage mat, han som driver den campingplassen da. Det har jo faktisk kjent at vi har dratt med tur med gjester til Guadalupe, bare for å spise middag. Ja, min søster Solveig har vært med på det. Bare til Guadalupe for å spise middag, så jo, god mat har de. Så vi hadde en veldig kjekke kveld, og dagen etterpå så følte vi rett og slett ikke for å dra noen plass. Så i dag, så i stedet for å dra videre til Plasencia, så drog vi heller hjem til Merida. Vi har jo et par nettaviser å oppdatere litt, og ja, det går ikke an å bare være ute og fyge. Men det blir nok en tur til Plasencia i neste uke. Akkurat nå så sitter vi på en bar som heter Algabe. Det er rett over gaten fra den butikken vi vanligvis ble handlet på, Mercadona. Og ja, jeg har det egentlig helt ok. Ikke så voldsomt mye spennende å fortelle om, for så vet du. Det kjekke det var jo i Guadalupe den siste uken da. Ja, det ble faktisk en hel uke. Vi hadde planlagt 3 dager og så videre til Plasencia, og så ble det en hel uke i stedet for. Det viser vel egentlig hvor, ja, Endre sier det i bakgrunnen her, så kul er Guadalupe. Så nei, det er en by som virkelig må oppleves. Merida er best, og Guadalupe er nesten like god. Hadde det ikke vært vintertemperaturen i Guadalupe, så hadde det definitivt vært en by det hadde vært aktuelt å tenke på å bodde i. Men med vintertemperaturer under 0 grader, ja, vi har altså en gang i, hva tid var det vi var der? Helt i slutten av november, da var det jo minus 5 grader om natten. Og det er klart, ja, det er da frøs vi i bobilen med minus 5 grader. Heldigvis er det jo gassovn i bobilen da. Men det krever jo at den står på. Og det gjorde han jo ikke da. Fikk jo slått den på etter hvert selvfølgelig, men nei, minusgrader, det er ikke tingen. Det lågeste vi har sett noensinne i Merida er pluss 0,0 grader, og det er en ekstremt låg temperatur. Og definitivt bare en eneste gang. Nei, så det er bedre her i Merida om vinteren. Vi drar ofte til Guadalupe hvis det er sånn hetebølger her i Merida. Det er jo en grei måte å gjøre det på. Altså siden Guadalupe ofte er plaget av litt for låge temperaturer, så hvis det er hetebølger i Extremadura, så er det veldig ok i Guadalupe. Og det har det jo vært den siste uken da. Nå har vi kommet tilbake igjen til Merida, og hetebølgen som fremdeles pågår er ikke spesielt plagsom. Det er ikke mer enn 34 grader, så for oss som begynner å bli vant til høye temperaturer, så er det vel knappest å betrakte seg noe hetebølge. Det skal godt over 40 grader før det begynner å bli veldig plagsomt. Og det går nå det også, da. Men det er typisk da vi drar til Guadalupe. Plasencia, da kommer nok til å bli en tur der til om ja, noen dager i løpet av neste uke. Nå skal det være en byfest i Merida som starter. Jeg vet ikke helt hva tid, kanskje denne helgen, men sannsynligvis ikke før neste helg. Det hadde jo vært kjekt å ha hatt med litt av den byfesten også, men byfester er ikke det helt store, det er ikke noe fantastisk bra. Det er veldig mye øltelt og veldig mye lyd. Alle ølteltene har kraftige musikkanlegg, så de skrur båndpinne på for å overdøve naboen. Så alt i alt er det en ganske bråket opplevelse. Men hvis det passer seg sånn, så får vi med litt av byfesten i Merida. Men
Jeg regner jo med at som nok så sikkert at den neste videobloggen kommer fra i fra Plasencia. Jeg kan ikke tenke meg noe annet. Ja, jeg vil tippe om en 3-4 dager. Men som sagt da, så planene forandrer seg. Jeg sa jo at delen skal komme fra i Plasencia. Det gjør han jo definitivt ikke. Den kommer fra en veldig ok bar her i Merida, som ligger rett over gaten fra der vi pleier å handle. Og det skal vi gå og gjøre nå. Nå skal vi gå og handle på det supermarkedet du kan stole på, nemlig Mercadona. Denne videobloggen er sponset av supermarkedet du kan stole på, Mercadona, rett over gaten fra Bar Algaba i Merida.